Så nu, hvis jeg kan se, er det klokken 13. Så jeg vil sige velkommen til det her Ph.D.-forsvar. Det er Sissel Rasmussens Ph.D.-forsvar. Hvis jeg kan se, at kan I høre mig? Ja. Jeg var bare lige nødt til at mute alle, og så røg du med. Okay, fint. Så nu er det mig lige i første omgang. Jeg hedder Sharon Miller. Jeg er institutleder for Institut for Sprog og Kommunikation her på Syddansk Universitet. Som I kan se, det er noget særligt her. Det er fordi selvfølgelig på grund af corona, så sidder vi alle sammen digitalt lige i øjeblikket, så det er noget nyt. Vi håber bare, at teknikken ikke, kan man sige, svigter os. Det håber vi, at det ikke sker. Men hvis det skulle ske, så har vi folk, som er klogere end jeg er i hvert fald, som kan hjælpe til. Men det er særligt for en anden grund, det er ikke, fordi det her er selvfølgelig en Ph.D.-handling, som Institut for Sprog og Kommunikation har haft noget med at gøre, men det er ikke kun Syddansk Universitet og Institut for Sprog og Kommunikation. Det er også et samarbejde med, og jeg har øvet mig lidt, og jeg siger sorry, før jeg starter det, men det er med Förja Wallstalden fra Skapelse til Förja. Jeg er ikke sikker på, men det er the University of the Faroe Islands and the Department of Faroese Language. Og vi siger velkommen til dem på Færøerne, og selvfølgelig velkommen til Sissel, som også sidder på Færøerne. Men jeg skal også sige en særlig goddag til bedømmelsesudvalg. Vi har her på SDU, eller på i Odense, har vi Leila Kjærbæk, som er formand for bedømmelsesudvalg. Vi har også Associate Professor Anna Sara Heksberg Wormeren. Det er Oslo Metropolitan University. Og så har vi Professor Morten Eriksson fra University of, og så nu, det skulle jeg have tjekket. Jeg tror, det er noget ligesom Gavle, eller noget Gavle i Sverige. Så jeg siger særlig velkommen til dem. Før vi starter, bare et par år i forhold til, hvordan og hvorledes det her forsvar skal forløbes. Det er, Sissel har 30 minutter til hendes oplæg med spørgsmål fra bedømmelsesudvalget. Bagefter så er den første opponent, og det er Morten Eriksson. Så kommer Morten, og han har 30 minutter, og det er også inklusiv Sissels svar til spørgsmål. Efter Morten, så har vi en pause, så vi skal lige have mulighed for at lige gøre, hvad vi skal, og så videre. Og det er pausen er 25 minutter. Og så kommer den anden opponent, og det er Anna Sara. Og så efter Anna Sara, det er også 30 minutter med spørgsmål, så er der mulighed for spørgsmål for publikum. Det er også maks 30 minutter. I forhold til det vil jeg meget gerne have, at I bruger chat-funktionen i Zoom, for i løbet af pausen for at sige, bare giv jeres navn for at sige, I gerne vil stille et spørgsmål, og så kan vi styre det på den måde. Chat-funktionen i Zoom, det er noget icon, så man kan sige, hvad man klikker, og så kommer chat-funktionen. Så holder vi øje med det, og så kan vi styre det på den måde. Efter publikum har haft mulighed for at stille spørgsmål, så kommer formand for udvalget, Leila Kjærbæk, og det er også 30 minutter. Og så efter det, så skal bedømmelsesudvalg, de forlader Zoom for at lige diskutere, og så kommer de tilbage med deres beslutning. Det er lidt svært at sige, hvor længe bedømmelsesudvalg skal være væk, så det eneste, jeg kan anbefale, er, at man bare blive hængende, indtil man kan se, at det er lidt action igen på Zoom. Men det er hvordan at det hele skal forløbes, hvis jeg kan sige det på dansk. Og så nu starter vi med det lidt officielle ting, som jeg skal sige. Og det er den 4. december 2020, nedsætter dekanen for det humanistiske fakultet et udvalg til bedømmelse af Sissel Rasmussens Ph.D.-afhandling. Det hedder Færøske børns tidlige år, forrådet tilegnelse, adoption og normering af en færøsk version af MBCDI for ældre rapporter.
Jeg giver hermed over til Sissel. Vær så god, Sissel. Tak for det. Ja, tak. Hvis du tog med deg slideshow, takk. Ja. Ja, her. Får det gjørst og størst. Sådan. Takk. Kære bedømmelseskomité, kære vejledere, familie, venner, kollegaer, både her i Kongsøl og på Zoom og YouTube. Corona gør også min opgave i dag her anderledes. Jeg skal gennem dette lille vindue for jer, der er online, til at zoome ind på mig, både fra Norge, Sverige og Danmark. Og I, som sidder her i salen foran mig, skal I agtage et forsvar med mig foran en skærm. Forhåbentlig har vi lært noget gennem disse tider at arbejde med skærmen. Jeg vil først rette en stor tak til medlemmerne af bedømmelseskomiteen for værdifulde kommentarer på min afhandling, for at skabe en forståelsesramme for dem, som overvejer forsvaret, både her i Kongsøl og digitalt. Men jeg vil kort præsentere projektet, og siden gå over til at præsentere nogle af resultaterne, og håber på, at dem, som har læst afhandlingen, vil bære over med mig med disse gentagelser. Her er en oversigt over min præsentation. Jeg kommer først til at sige noget om de væsentligste bidrag med studiet, hvad kendetegner studiet, min motivation og formål for at gå i gang med dette projekt, en oversigt over studie og data, teori, metode og validitet. Så kommer jeg til at sige, hvad karakteriseres færøske børns ordforholdsudvikling, og noget om implikationer og perspektiver. Afhandlingens væsentligste bidrag til den eksisterende forskning er delt i flere. Den bidrager helt konkret med en adoption af MBCDI til færøsk, og normer for færøske børn, som kan brukes både til forskning og klinisk bruk, til at vurdere den tidlige ordforholdsudvikling. Dette kan være et betydningsfuldt bidrag til viten om vores sprog i forhold til den tidlige ordforholdsudvikling. Det kan være betydningsfuldt at vite, at vi nu har et normeret værktøj, som kan hjælpe i forhold til at identificere de børn, der har brug for særlig støtte, noget som kræver empirisk baseret viden om typisk sprogtilegnelse. Identifikation er nødvendig, hvis vi skal iværksætte indsatser til gavn for børn. Sprog findes overalt og har en stor betydning i børns liv. Sproget er fundamentet for kommunikation med andre, at indgå i sociale sammenhænge, for læring og læsning, og for at begå os i samfundet og for eksempel tage en uddannelse. Hvordan og hvornår børn tilegner sig ord, er af stor vigtighed, at ordforråd er basis for eksempel sprogforståelse og produktion, og også sætningsdannelse, da produktivt ordforråd er stærkt relateret til grammatisk udvikling. Vi ved også fra studier, at der er en sammenhæng mellem børns ordforråd og læsefærdigheder, og at denne sammenhæng kan spores allerede fra den helt tidlige ordforrådsudvikling. Ordforrådstilegnelsen og variationen mellem individuelle børns ordforrådsstørrelse starter allerede tidligt i livet. Hvis vi ser på det kendte studiet af Hart og Riley fra 95, som viser store forskelle mellem grupper i interaktioner mellem barn og voksen. Studiet forbandt børns tidlige sproglige erfaringer i hjemmet med børns ordforråd senere har haft stor betydning for sprogtilegnelsesforskning. Der har også været fremført kritikk av studiet, blandt andet av Kuczyrko, i form av bruk for en mer nuanseret forståelse av børns språklige erfaringer og utvikling av språk. Det er ikke kun det som foreldrene gør, men også strukturer rundt om barnet som har betydning, hvilket jeg vil komme inn under teorier. Formålet er å få evidensbaseret viden om færøske børns språklige utvikling ved å kortlegge den tidlige språklægnelse. Målsettingen var følgende: at adaptere et verktøy der kan brukes til innsamling av normeringsdata, at give en karakteristikk av færøsktalende børns første ord, at beskrive typiske trekk og variasjon. Forskning i færøske børns språkutvikling er viktig, da studier fra andre lande eller språk kun delvis kan overføres til en færøsk kontekst, da språk er unikke med hensyn til blandt andet fonologi og morfologi, og fordi forskellige samfunnsmæssige forhold påvirker språklægnelse. Tidligere forskning har for eksempel vist, at det er stor forskel på hvor hurtigt danske og svenske børn tilegner seg deres modersmål, selv om språkene ligner hinanden med hensyn til ordforråd og grammatikk, og selv om den kulturelle kontekst er rimelig ens. Så for å oppsummere hva kennetegner seg studiet, det er et uatforsket språk i forhold til språklægnelse. Jeg har brukt en anerkjent og velopprøvet metode med beskrevne fordeler og ulemper. Jeg har adapteret et verktøy som kan brukes i praksis. Vi har her et kvantitativt forholdsvis stort studie i forhold til befolkningen.
Vi har også få andre resultater å sammenligne med, og vi får en viten om færøyske børns første ordforholdsutvikling. Her viser jeg et overblikk over hvordan prosjektets prosess har forløpet, og datagrunnlaget før jeg går videre til teori og resultater. Det første jeg gikk i gang med var å adaptere dette instrument til færøysk, hvilket var en rett lang adopsjonsprosess, hvor det også var foreldre som utfylte dette som et pilotprosjekt. Siden gikk datainnsamling i gang med å utfylle disse CDI-skemaer og skemaer vedrørende bakgrunnsinformasjon om børnene. Siden gikk jeg i gang med å innsamle materiale til validering, blant annet en bildetest og lydopptakelser av børn. Språk et komplekst system å tilegne seg. Det fascinerende at jeg aktager et barns språktilegnelse fra barnet inntil språkkenner eller produserer, til at det i løpet av et par år forstår og taler i lengre setninger, og når denne prosess forløper normalt, legger man nesten ikke merke til den. Hvis språkutviklingen halter, eller ikke følger de typiske trekk, står det klarere for omgivelsene hvor stor en oppgave barnet står overfor når det skal lære språk. Børn skal tilegne seg kommunikative og pragmatiske kompetanser, det vil si hvordan språket brukes i kommunikasjon med andre, lære seg språkets lydsystem, hvordan ord forbindes i grammatisk korrekte setninger, og utlede mening fra den ørestrøm som barnet hører. Denne tilegnelsesprosess og hvordan børn tilegner seg språk på relativt kort tid, har forskere forsøkt å forklare gjennom teoretiske tilgang. To av de store diskusjonspunkter har vært om språktilegnelsen overveiende bestemmes av en biologisk medfødt evne, eller er barnet primært lærer språk i kommunikasjoner med andre og dermed ved hjelp fra omgivelsene. Denne debatt blir kallet nature-nurture-debatten. Min avhandling tar avsett i de interaksjonistiske eller bruksbaserede teorier, som har som utgangspunkt at barn lærer språk basert på medfødte egenskaper, det vil si generelle kognitive ferdigheter og input og påvirkning fra barnets miljø. Blant annet Tomasello argumenterer for at børn tilegner seg språk ved hjelp av de samme kognitive prosesser som de bruker når de lærer andre ferdigheter. Det viktigste er kategorisering, mønstergenkendelse, generalisering og kunne avlese intensjoner. I starten er språk for barnet en strøm av lyder, men gjennom kumulativ informasjon om språket lærer barnet hvordan det kan segmentere, det vil si klippe ordstrømmen i mindre enheter ut fra sannsynligheten for at en bestemt enhet forekommer. Barnet bruker denne viten når det skal dele tallstrømmen opp i språklig relevante enheter som for eksempel ord. Statistisk læring har her en fremtredende plass i disse teorier, og den statistiske læringsmekanismen går ut på at børn genkjenner mønstre i de input de hører. Erfaringen lærer barnet at identifisere ord i en lengre ytring ved hjelp av førnevnte kategorisering eller genkjennelse av mønstre. Derudover er sosialkognitive ferdigheter for eksempel å kunne avlese andres intensjoner og evnen til å dele oppmerksomhet sentrale for språktilegnelse. Studier har vist at mengden, målt i tid, av felles oppmerksomhet mellom voksne og barn før 15 måneders alderen kan forutsi børns ordforrådsrenere. Jeg har brukt teorier som har fokus på miljø, hvilket har den fordel at miljøet kan endres, mens biologiske faktorer og forutsetninger er vanskelig å endre på. Miljøet er således en avgjørende faktor i språktilegnelsen, og Uri Bronfenbrenner har utviklet en teori, Ecological Systems Theory, som beskriver hvordan både proximale og distale faktorer i miljøet kan ha innvirkning på børns utvikling. Disse faktorer kan være familiemønstre, mengden av interaksjon, tale som barnet er del av, kvalitet i dagtilbud, normeringer og så fremvendt. Jeg har brukt disse teorier til å forklare resultatene sett i lyset av færøyske børns språkmiljø. For å vende tilbake til færøysk språk, så får jeg her en lille videosekvens på 13 sekunder med færøysk språk. Konteksten er den følgende. Her er en lille pige på 17 måneder og hennes bror som de har fått en hamster i fødselsdagsgave, og han heter Bob. Klippet viser språktilegnelse i praksis og illustrerer meget fint mange av de aspekter jeg har gjennomgått her og som er viktige for å lære språk. Hun kaller ham Bob, hvilket reflekterer noen særkjenner ved børns tidlige ord. At ordet begynner med en bilabial, og hun lager en reduplikasjon. Ordet Bob er blevet sagt frekvent de siste timer, og med tydelig referanse til hamsteren, og det inneholder noen av de egenskaper ved ord som helt små børn foretrekker. Noe konkret, noe spennende, noe der fanger barnets oppmerksomhet. Vi ser også i klippet hvor stor en oppgave den lille pige egentlig har. Flere snakker inn over en annen, men pigen inntrekkes i samtalen, og vi ser førnevnte felles oppmerksomhet, og at moren anvender det vi kaller child-directed speech, hvor hun fint modulerer sin stemme,
Hon gentaker, hon forenkler språket og inndrager henne i kommunikasjonen og setter spørsmål, hvilket alt sker på de her 13 sekunder, og giver barnet forsetninger for å lære språk og segmentere den lysstrøm hun hører. Du vel. Hej Bob. Altså han legger seg for på kunstneren om at. Vi heter Bob. Takk. Nå vil jeg gå over til å presentere metoden som anvendt i avhandlingen. Språkferdigheter hos meget små barn svære å undersøke, blant annet fordi deres oppmerksomhetsbind ved kort, deres samarbeidsevner ikke så velutviklede, og deres produktive språkkompetanse begrensede. Det finnes forskjellige metoder, både kvalitative og kvantitative, til å innsamle børnespråksdata, og metoder har både styrker og svakheter. Det er også særlige forhold som skal tages i betraktning når man undersøker børn, både etisk, men også rent praktiske forhold til at barnet kan være pulrett, nekte å deltake, eller si noe, og derfor får man ikke noen resultater. I det ikke eksisterer verktøy på ferisk til å kortlegge den tidlige ordforholdstilegnelse, var det nødvendig først å adaptere et instrument til ferisk som kunne anvendes i datainnsamlingen. Jeg har valgt å anvende MacArthur-based Communicative Development Inventories, som vi ser her. Vi ser både en papirutgave og et utsnitt fra den nettinnsamling jeg lavde på internettet. Metoden blir også kalt MPCDI, eller bare CDI, og er et internasjonalt anerkjent kortleggingsredskap der anvender foreldre som rapportører av børnenes språk. Det er utformet som checklister hvor foreldre krysser for eksempel anvendte ord av, og det finnes 2 utgaver av MPCDI relateret til alder. Normeringsstudiet her er normeret på børn i alderen 8-20 måneder og 16-36 måneder på linje med de danske og norske CDI-studier, som blant annet er utført av Dorste Bleses, Hanne Gram Simonsen og Christian Kristoffersen med flere. Jeg har valgt CDI fordi det er standardiseret redskap som har vist seg å være brukbart til for eksempel å kunne kortlegge, beskrive typiske trekk og variasjon, og i tidligere forskning, blant annet norske, danske, svenske, italienske og estiske studier, har vist seg å være brukelig. Metoden er rimelig økonomisk fordi man sparer timer og arbeidstimer på transkripsjon, hvilket også har en betydning for et prosjekt som dette, som giver mulighet for å innsamle store samples. Dessuten er det en fordel at barnet ikke selv skal undersøkes. En annen styrke ligger i at foreldre har mulighet for å observere børnene i deres naturlige omgivelser og i mange forskjellige situasjoner, for eksempel leie, bade og spisesituasjoner. Det er da også ulemper ved å bruke rapporterede data, i det man ikke kan få svar på ting man ikke spørger inn til, og ikke kan få utdypet svarene. Og data reflekterer ikke barnets lydlige realisasjon av ordene. Metoden har begrensninger i form av å bruke den predikativt. For eksempel har svenske studier vist at det er for tidlig å anvende CDI predikativt ved 18 måneder. Jeg kunne også ha valgt å bruke andre metoder, men jeg vurderte at en velprøvet kvantitativ metode kunne bidra til å få et bredt overblikk og mønstre i ordforholdstilegnelsen. Derudover var det viktig for meg å kunne stille standardiserte redskaper til rådighet som er brukbare i praksis, i det at det er stort behov for dette. Adopsjonsprosessen var omfattende og beskrives i det følgende. Vi ser her, det første trinn var det som vi kaller en expert translation. Det var min oversettelse med erfaring på børn og språk. Og så lavde jeg en systematisk sammenligning med den amerikanske, danske, svenske og norske og islandske versjonen. Efter dette trinn så ble det gjennomgått systematisk av en faggruppe med 10 personer, og jeg diskuterte disse resultater med pedagoger, foreldre og andre lingvister. En revidering av ordlisten ble utført, og jeg gikk over til fokusgruppeintervju med foreldre til børn i den nevnte aldersgruppe. Siden lavde jeg en pilotavprøvning med 27 børn, og reviderte listen igjen og fikk den versjonen som jeg endelig anvendte. Hele instrumentet ble valideret, det vil si ordforholdsdel, spørsmål om bruk av språk og setningsdelen. Jeg har da valgt å konsentrere meg om ordforholdsdelen i dette prosjektet. I forhold til adopsjonen av instrumentet ble dets egenskaper vurdert av den presenterer jeg her. Det finnes ikke andre instrumenter eller et børnespråkskorpus i anlæren til bruk for å validere de ovennevnte data. Men jeg har utarbeidet 2 alternative måter i forsøk på å validere resultatene. Det ble lavet videoopptagelser, og det ble lavet en sammenligning mellom videoopptagelsen og de ord som foreldrene rapporterer i spørgeskemaet, at barnet kunne si. Analysen viste en rimelig god overensstemmelse på 88% mellom ordene i ordlisten
og videoopptakelsene fra spontantalen. Hvilket peker i en positiv retning, da med det forbehold analyserne kunne få til på togbøren, hvor det ville ønskelig å være flere. Men det nye opptakelser og opptegnelser i gang, som fremover vil være med til å kvalifisere resultatene. I mangel av annet materiale å sammenligne med, ble det også utarbeidet en eksperimentell billedtest. Hensikten var å teste om de ord som var med i den feriske utgave av foreldrerapporteringsskemaerne, også er ord som børn i realiteten kjenner og bruker, og er frekvente. Resultatene støttet opp om at ordene i den feriske CTI er representative, i det ordene viser samme tendens, i forhold til hvor frekvente de er både i ordlisten og i CTI og i billedtesten. Forbeholdet er også her at vi ikke kjenner denne tests egenskaper. For å vurdere reliabiliteten av ordlistene er de evalueret på basis av intern konsistens mellom ordene i ordlistene, og tallene demonstrerer en høy intern konsistens og er sammenlignelige med resultater fra andre CTI-studier. Efter at alle formalia med tilladelser og webbaseret plattform var på plass, gikk datainnsamlingen i gang, og her vil jeg kort presentere en oversikt over mitt datagrunnlag. De empiriske data er innsamlet av 2 omganger med 10 måneder imellom på grunn av det begrensede antall børn i aldersgruppen. Foreldre til børn i den nevnte aldersgruppe ble invitert til å delta i undersøkelsen, som ble utført på en webbaseret plattform, som man også har gjort i Norge og New Zealand. Det var mulighet for å rekvirere en papirversjon, hvilket kun en deltaker gjør det. En løsning med internett kan tenke seg å ha både fordeler og ulemper. Blant annet er det en stor fordel at data ikke skal inntastes bakefter, men det kan tenke seg å påvirkning på hvem det er som deltaker når den utføres på nettet. Ut av 2755 invitasjoner ble det i alt utfylt 1226 foreldrerapporteringsskemaer, samt bakgrunnsskema vedrørende barnet, hvor det ble spurt inn til forhold som hadde innflytelse på børns språkinnlæring. Svarprosenten var 44,5%, sammenlagt for de 2 omganger av datainnsamling, hvilket er rett høyt sammenlignet med lignende undersøkelser. Det endelige datasett inkluderer 1135 børn, efter at 91 børn var ekskluderet på bakgrunn av kriterier med betydning for språkutvikling, for eksempel adopsjon, bekymring for språkutvikling blant foreldre, tidlig fødsel, lengre hospitalsopphold eller tett kontakt med andre språk. Det ble brukt de samme eksklusjonskriterier som i andre CTI-undersøkelser, blant annet det norske. Datasettet viser jeg her. I de 2 figurer ses antall deltakere. Deltakerne i CTI 1 var 415 børn, og i CTI 2 var det 720 børn. I datainnsamlingen ble børn i alderen opp til 20 måneder fordelt mellom de 2 skemaer. Dette vil jeg ikke velge å gjøre igjen, i det ble færre børn i kategoriene i de særskalte skemaer, hvilket også kan ses på grafikken for de eldre børn i CTI 1 og de yngre børn i CTI 2. Angående demografiske karakteristika var kønnsfordeling og søskenstatus i overensstemmelse med befolkningsdata i den relevante aldersgruppe. Sammenlignet med befolkningsgruppen har de foreldre som har besvaret foreldrerapporteringsskemaen et høyere utdannelsesnivå enn befolkningen generelt. Denne tendens ses også i datainnsamlinger i andre land. Forskning har dokumenteret at foreldrenes utdannelsesbakgrunn har betydning for børns språkutvikling. I det følgende presenterer jeg utvalgte resultater. Disse resultater er publiseret i First Language og understøtter internasjonalt forskning som har funnet lignende resultater. De neste slides vedrører variasjon og utvikling. Her ser vi de yngre børn CTI 1 og deres resultater der vedrører deres reseptive ordforråd. Vi ser her på x-aksen alder i måneder og på y-aksen antall år som barn forstår. Vi kan se store variasjoner hvis vi for eksempel ser på 14 måneder hvor noen børn kan forstå ca. 30 år, mens andre kan forstå ca. 150. Hvilket viser den store variasjonen mellom børn på Færøyene. Disse data vedrører det produktive ordforråd. Også her ser vi stor variasjon. Hvis vi for eksempel kikker på 18 måneders alderen, så ser vi her en del av gruppen som kan få år, og så ser vi en del av gruppen som kan opp mot 130 år. Vi ser også en gruppe der ennå ikke kan komme i gang med det som vi kaller årsspurten, men ligger stadig under 150 år,
med underholdt ord, som viktige da forskning viser at størrelsen av ordforrådet har betydning for at barnet begynner på setningsdannelse. Analyserne viser at forståelse av produksjon korrelerende. Det vil si at det en sammenheng mellom å kunne forstå mange ord og si mange ord. Her ser vi det produktive ordforråd i relasjon til alder forskjell i to. Hvis vi ser på det produktive ordforråd i alderen her, og ser på for eksempel på 24 måneders alderen, det noen børn som kan si ca. 50 år, og så kan vi se noen børn som kan si ca. 600 år. Så variasjonen mellom børn, ordforrådstilegnelsens børn på feriene stor. Ja. Sammenfattende viser resultatene at det en stor variasjon mellom børn med hensyn til både det reseptive og det produktive ordforråd. Over tid ser det ut som om forskellen blir mindre, men dette et uttrykk for loftseffekt, hvor instrumentet ikke kan måle forskellen mellom børn når børnene nærmer seg til 3 år på grunn av det begrensede antall år det blir målt på. Det ble ikke funnet signifikant forskjell på drenge og pigers reseptive ordforråd i CDI1, men det ble funnet signifikante forskjell i det produktive ordforråd for både CDI1 og CDI2. Drengene i den yngre gruppe kunne si 15 år i gjennomsnitt, og pigerne kunne si 29 år. Mens forskjellene for de eldre børn var at drengene i gjennomsnitt sagde 350 år, og pigerne 410 år. I lignende studier det funnet forskjellige resultater vedrørende kønn og ordforråd. Her sammenligner jeg færøyske børns ordforråd med børn der tilegner seg dansk og norsk. Resultatene viser at færøyske børns reseptive ordforråd ligger på nivå med danske børns inntil ca. 16 måneders alderen, hvor danske børn overholder færøyske børn. Færøyske børn litt langsommere reseptivt enn danske og norske børn, mens deres produktive ordforråd høyere enn både danske og norske børn frem til 18 måneders alderen med enkelte unntakelser. Jeg har foreslået at de fonologiske alternasjoner i færøysk kan ha betydning for at færøyske børn litt langsommere reseptivt enn de danske. Disse lydmessige endringer i ord, som for eksempel ses her i et eksempel med ordet k, kikv, kuir, kuttnar og kunne, hvor vi kan se hvordan ordets lydlige representasjon endres i forhold til bøyninger. Disse endringer skjes i sentrale ord, både i adjektiver, verber og substantiver, og det kan illustreres ved hjelp av kategorier i CDI1. Hvis for eksempel CDI1 oppdelt av litt 20 kategorier, og hvis vi ser på CDI1, så en tredjedel av ordene i kategorien som blir kalt ord som beskriver, som adjektiver, det en tredjedel av ordene der gjennomgår disse lydlige forandringer. Det sker i nesten halvdelen av ordene som kalles ord om handlinger, for eksempel genga til jack, og det forrige eksempel var blått og blåvor, og det sker også i en tredjedel av ordene i kategorien som heter ord om kroppen, for eksempel tå og tær. Det kan tenkes at det vanskelig for barnet å kunne segmentere og identifisere ord og gjenkjenne mønstre i sammenhengende tale, og at barnet derfor har bruk for litt mer tid til å knekke denne koden. En faktor som kan diskuteres i forhold til færøyske børns språklæring om færøyske børn tospråkede. Færøyske børn tidligere blevet karakteriseret som passivt eller asymmetrisk tospråkede, men måske i mindre grad i denne tidlige alder som 0-3-årige, som en undersøkelse baserer seg på. De yngste børn kan ikke karakteriseres som tospråkede hvis vi definerer tospråkene som børn der kan kommunikere på mer et språk. Da består færøyske børns input av en større eller mindre grad av dansk eller engelsk via de digitale medier, det at færøysk det vi kan kalle et digitalt mindretallsspråk på færøyene. Reseptivt vil helt små børn eventuelt kunne forstå noe, men produktivt vil de ofte kun kunne si enkelte ord, telle eller synge. Da har vi i noen få undersøkelser sett en tendens til at færøyske børn noen ganger kjenner bedre ord på dansk og engelsk enn færøysk. Jeg fornemmer blant annet gjennom review av mine artikler at det er veldig svært for andre å forstå færøyske børns språksituasjon og anerkjenne hvor stor en del av språket børn hører på digitale medier, men som ikke brukes i hverdagens kommunikasjon. Det siste resultatet er meget kort medtaker her vedrører karakteristika ved færøyske børns første ord. Det er forskjellige årsaker til at det er interessant å se på de første ord. Hvilke ord børn lærer først kan give ledetråd om hvilke mekanismer børn går bruk av når de lærer språk. Og trekk ved ordene som gjør dem lettere
og for eksempel om det er viktig eller interessant i ord, og eventuelt om de reflekterer hvor frekvent de er i input i fonologisk kompleksitet, eller hvor konkreten i orden er, for eksempel navn i ord fremfor verber, og spennende orden er. Jeg har valgt å se på de første halvtrusjord, som vi kan se her. Største delen av ordene, 51% var substantiver, og børnene sagte kun 3 verber som var å klappe, drikke og hoppe. Det er ikke mulig å bruke seg til å analysere hvordan børn lydelig produserer ordene. Det er foreldrene som har utfyllt skemaer ved avkryssning av ord. Men det er mulig å analysere ordene med hensyn til deres fonologiske karakteristika. Ofte lærer børn ord der starter med bilabialer, i det lebelukning gir visuell støtte ved tilegnelse. Vi ser at 44% av de første ord starter med en bilabial, og 16% med en konsonantklynge. I relasjon til ordlengde er 30% av ordene i listen tostavelsesord. Resultater understøtter studier som viser første ord går igjen på et tvers av språk. Men affæriske børn har en høyere andel av det vi kan kalle familieord blant deres første ord, hvilket vi da også ses i blant annet italienske studier. I adopsjonen kommer også andre ting frem som er interessante, såsom en ordform som jeg har valgt å kalle babyord. Babyord er ord som både voksne og børn identifiserer som ordformer, og blir nevnt av foreldre og pedagoger i adopsjonsprosessen som er mangel i ordlistene. De er ofte lydlige forenklinger av den konvensjonelle ordform, for eksempel geggar for ordet skeggvar, men det eksisterer også andre former, såsom lulla for ordet sova eller sove. Jeg inkluderer derfor en ekstra kategori i ordlistene med disse ord. Babyordformene er ikke inkluderet i sumskårene, men analyser viser at hvis ordene var medregnet i de første 50 ord, ville de utgøre 30% av de første ord produktivt. Hvis vi nå til sist vender oss til brukbarheten av resultaterne, så kan resultaterne brukes i praksisfeltet til å vurdere språk, hvilket i dag overveiende beror på erfaring og ikke normerte undersøkelser. Normert verktøy kan sammen med andre vurderinger danne basis for om det er behov for en innsats ifølge kriterier, for eksempel hvis barnet har færre ord enn 50 ord i sitt produktive ordforråd, ikke er begynt å kombinere ord og setninger i 2-2,5 årsalder. Resultaterne skal dog i klinisk bruk anvendes med de forbehold omkring at foreldrenes utdannelsesnivå, hvilket gør det sannsynligt at normen her ligger noget høyere enn hvis data representerer hele befolkningen. Men omvendt må vi konstatere at det ikke finnes andre gode strukturerede og nummererte alternativer. Resultater øker vitensnivå om færøske børns språk og gør det muligt å sette fokus på for eksempel språklig nivå, språkkvalitet og bruk av understøttende strategier. I forhold til flerspråkede børn kan det være bruk for å kunne distinguere om det er tale om en språklig forsinkelse eller problemer med færøsk hos disse børn. CTI er adapteret til mange andre språk, og derfor kan man sammenligne språkferdigheter hos et barn med for eksempel thais og færøsk som modersmål, for å kunne distinguere disse, for å se om de har problemer eller ikke. Resultaterne kan anvendes i utvikling av for eksempel nye psykologiske test, materiale til flerspråkede børn, lesematerialer, og jeg har også videre formidlet mine erfaringer til de grupper som arbeider med andre språk, for eksempel alouettene og på Grønland. Sammenfattningsvis kan vi si at det er indikasjoner på at de færøske resultater har en rekke tverrlingvistiske ligheter, men også lingvistiske og samfunnsmessige faktorer av påvirkning på færøske børns språklæring. De forskellige kontekster eller forskellige systemer påvirker barnets utvikling, også den språklige, og min bod er at det finnes noen beskuttende faktorer i form av for eksempel nære familierelasjoner og noen mer negative faktorer i form av et annerledes språkmiljø, her for eksempel med henblikk på det digitale materialet. Dette kunne utfoldes i videre forskning, og her giver jeg noen bod på videre forskning, som flere analyser av data, vokabular hos børn som er eldre enn 3 år, for eksempel i relasjon til leseforståelse. Man kunne utvikle en shortform av disse foreldrerapporter, eventuelt adaptere CTI-3 til færøsk også. Man kunne undersøke andre språklige dimensjoner, for eksempel setningsdannelse, lave noen kvalitative studier som vi faktisk er i gang med, og lave undersøkelser på flerspråkede børn. Det er riktig mange flere data der kan utforskes, og analyser der kan utføres på bakgrunn av de data jeg har innsamlet. Med de nærværende resultater er det mulig å sammenligne med igangværende kvalitative studier, og således sikre flere og mer robuste resultater i forhold til færøske børns språklæring. Takk for oppmerksomheten.
Tack Sissel, och perfect timing. Det var helt fint, det är 30 minuter, så säger jag tack. Och nu är det jag ger över till professor Morten Eriksson, som är den första opponent. Ja, hör ni mig? Ja. Tack för att jag fick komma och få läsa den här avhandlingen som var intressant. Och det här ämnet har jag ju hållit på med i ganska många år, så det är roligt och också roligt att få möta ett nytt språk och en ny språkmiljö. Ska se här om jag kan ladda upp. Ja, här ser ni Gävle universitet, där jag skulle ha varit för jag inte hade varit i Odense. Men nu jobbar vi ju hemifrån på olika sätt, så jag är inte där. Den här fina bilden skulle ni sett som bakgrund också, men det funkar inte med hemmautrustning heller, utan ni får stå ut med och se mig på annat sätt. Men då så har jag, när jag har läst den här avhandlingen, har jag ju funderat lite, och du har svarat på en del saker både i avhandlingen och nu idag på den här sammanfattningen, men kanske återstår några frågor också. Och framförallt så, ja, det handlar ju om språk, och du får ju praktisera dina språkkunskaper. Du kommer få frågor på åtminstone 3 olika språk här i eftermiddag, har jag förstått, även om de inte skiljer sig så mycket åt, men lite grann i alla fall. Så ja, det här var din avhandling och den har du pratat om strukturen, så vi går direkt på det här med språk och varför är språk viktigt? Du har nämnt det lite, men kan du utveckla det lite mer? Eller varför är språk viktigt för små barn? Ja, språk är viktigt för små barn i alla de situationer som vi kommer i. Språk kan ju vara olika ting, det kan också vara teckenspråk. Men språk är viktigt i våra relationer till andra, våra sociala relationer, vår kommunikation med andra. Språk är viktigt för att kunna se våra behov, vad vi har behov, om vi är trötta eller sultna eller vad det ska vara. Språk är viktigt för utveckling av språk är viktigt så att vi är kommit igång med en god utveckling. Så att vi också kan se hvis det nu skulle vara ting som gör att vi inte kan utveckla språk. För exempel så barnet har en hörselsnedsättelse eller andra ting. Så språk är viktigt för vår kommunikation med andra, för våra relationer. Språk är en del av hela vårt liv och det som vi gör sammen med andra. Och så är det viktigt för att kunna uttrycka ting. Så språk är viktigt i alla delar av samfundet. Det är det vi brukar hela tiden. Jag håller med dig fullständigt. Fast jag funderar lite på också, du har inte explicit nämnt språk som verktyg att tänka med, och jag är ju psykolog alltså, ja. jag tar ju gärna och jag är intresserad av den kognitiva biten. Självklart, ja. Språk är ju det som vi brukar för att tänka, för att planera, för att allt det som vi gör vi med språk. Så den kognitiva delen av språk är ju en stor del av sådant som vi utvecklar oss som människor. Så är språk ju särskilt viktigt.
Och då kommer vi nästan in lite på det som kallas för Sapir-Whorf-hypotesen också. Och man pratar ju mycket om det där och att det finns starka och svaga versioner och så vidare. Har du någon speciell tanke kring Sapir-Whorf-hypotesen och kanske när det gäller färöiska, vad jag förstår, jag har aldrig varit där men jag förstår har ni en speciell flora och fauna och så vidare? Nej, den tror jeg ikke jeg har tenkt på i denne. Ja, nei, jeg har ikke svaret på det. Nej. Okej. Min nästa fråga gäller, jag vet ju att det här CDI-instrumentet har ju översatts till väldigt många språk och över 100 språk är det nu och väldigt många som jag upplever som väldigt små språk. Det är inte bara färöiska, det är maltesiska och det är olika afrikanska språk och så vidare. Finns det någon speciellt viktigt att dokumentera barns språkutveckling för lite små och okända språk? Har du några tankar kring det? Jeg tror at men når man ikke har dokumentationen, så ser man hvor viktig den er. Jeg tror det er veldig svært at forestille seg hvordan det er når man ikke har dokumentasjon. For eksempel når man skal arbeide med børn og se om dette er en typisk språkutvikling eller ikke. Så dokumentasjon av små språk, grunnen til at man måske bruker seg i er at det er en måte som er til å gå i gang med, som ikke er for omfattende. For hvis vi skal oversette eller adaptere språklig test, så er det jo noe som er veldig, det er en lang prosess. Nå er du psykolog. Hvis det skulle være andre test som ikke inneholder språk, så vil det være veldig mye lettere at adaptere et instrument enn det som inneholder språk. Så det er viktig for småspråk også at ha en forståelse for hvordan barnet lærer, hva det er typisk, hva kan være særlig svært med et språk i forhold til et annet språk. Så jeg tror at en grunn til at CDI måske er brukt til det er fordi det er adaptert til mange andre språk. Og man kan liksom lene seg opp at andre resultater og andre måter å gjøre tingene på. Varför ska man mäta språk då? Det har varit inne på den här kvantifierade dimensionen. Ja, man behøver kanskje ikke måte språk. Det kan være mange forskjellige meninger om det er en grunn til at måte språk. Jeg tror hvis man vet hvor vanskelig det er ikke kunne språk for barn som har språklige vanskeligheter, så ser man hvorfor man egentlig skal måte for å kunne gå i gang med å identifisere hva det egentlige underliggende problem kan være. Sånn at man kan komme i gang med en god utvikling for barnet allerede tidlig, og sånn at man kan holde dette barns resultater opp mot andre normerte resultater. For ellers blir det sånn at man vurderer selv hva synes jeg i forhold til de børn jeg har sett. Så hvis man måter språk og kan gjøre det opp imot en norm, så kan man gå i gang med innsatser eller språklig støtte til de børn som har vanskeligheter, for eksempel. Ja, och varför just CDI, det har du pratat en del om redan. Jag bara undrar, övervägde du någonsin att översätta något annat alternativ, eller var det här enda alternativet? Nej, så att säga? Jag har prövat. Ja, nu har jag arbetat i praktiken för, och jag har själv prövat att sammen med kollegor att översätta andra instrumenter. Jag var för exempel med till att översätta TRAS till registrering av språk, det norska materialet, som är ett med vurderingsinstrument. Så har jag också prövat att adaptera för exempel PPVT och andra. Men när du inte har goda resultat för frekvens för exempel överallt på färöisk språk, så blir det väldigt vanskligt att översätta normerade test som för exempel PPVT.
Så ja, jag har vurderat andra alternativer. Men føler det är väldigt viktigt att lägga sig upp av några resultat eller några studiegrupper eller som andra också har lagt. Så när man inte ska, så när man kan komma in i den liksom fällskap, det är också givet. CDI lägger ju väldigt stor vikt vid ordförrådet och du gör det kanske speciellt mycket i din avhandling här också. Är ordförrådet outstanding? Är det den absolut viktigaste komponenten? Eller varför så stort fokus just på ordförråd? Ja. Jag valde att adaptera CDI och jag adapterade faktiskt alla delar. Men fann så ut av att det blev för stort arbete. Jag arbetade med alla delar av mina data. Och då ordförråd är något som intresserade mig väldigt mycket för. Så blev ordförråd den delen som jag så har arbetat med. Alla språkliga dimensioner är viktiga på olika tidspunkt också i barns liv. Så ordförråd är inte bara särskilt viktigt, men det är den del som jag har fokuserat på här. Och man kan säga att ordförråd hos de helt små barn har betydelse för att man kan nettopp uttrycka sina behov för exempel. Ordförråd är också viktigt i förhållande till läseförståelse. Och vi kan se att det är en av grunderna till att jag har intresserat mig särskilt för ordförråd är att de färska barn har egentligen klarat sig rätt dåligt i PISA-undersökelser i form av läseförståelse. Och min upprinneliga intresse var språk och läseförståelse. Och där är ordförråd väldigt viktigt för att vi kan förstå det som vi läser, så att vi också kan förstå de ord som vi läser. Så därför har jag intresserat mig för ordförråd, men det är andra dimensioner som också är väldigt viktiga, för exempel pragmatiska dimensioner, att du kan förstå hur vi brukar språk och också den grammatiska delen tydligvis. Ja, tack. Då kommer vi lite in på det här i CDI1. När jag tittar på din färöiska version så verkar det som att det finns de första tecken på förståelse, fraser, fast det är ordförrådet som du redovisar resultat från än så länge. Det andra något som ligger och vilar som du kanske tänker ta tag i sen då. Finns det gester där också eller har du uteslutit det? Jag kunde inte det finns gester. Gester. Jag tror att det må vara cirka detsamma som de andra. Jag tror inte vi har helt annorlunda former för gester än man har på svenska eller dansk. Det kan man för exempel se man kan se andra gester hos barn. Det kan jag huska jag har varit i Argentina. Där kan man se helt andra gester, men jag har inte funderat på att gester för färöiska barn är annorlunda än gester hos de andra. Men är det 63 gester med i den första versionen då, CD1? Ja, jag har det. Ja. Okej. Och likadant i nästa version så finns det då avsnitt som du inte redovisar några resultat på, men det är samma anledning där då, att jag har inte hunnit bearbeta dem än då. Okej. När man då försöker mäta ordförråd, då kommer den här frågan, är det hela barnets ordförråd man mäter eller? Med CDI är det ju inte hela barnets, det är enkelte barns ordförråd man mäter. Man har brukt många år på att utveckla instrumentet helt tillbaka från 70-talet. Och man har så funnit vilka ord barn oftast använder i denna ålder, men det vill inte vara ordförrådet hos det enkelte barn. För exempel kan vi se i klippet här att barnet säger namnet på ett kæledyr eller på sina söskne. Och hvis jag varje dag så ville denne pige faktiskt också säga spritt. Spritt är inte med i ordförlisten, men det vill det vara efter den här coronatid, tror jag. Men det matar inte hela barnets ordförråd, men styrken är att det är
barnen blir måttet ut fra det samme liste. Det blir holdt opp mot den samme liste. Så det måter ikke hele barnets ordforråd, men et utsnitt av ord. Ja. Det här stickprovet, är det lika stort för 12 månaders barn som 24 månaders barn som 36 månaders barn? Eller har du funderat något kring det? Stickprovet av vilket? Av ord. Nej, barn vil jo ikke... Nu må jeg få spørsmålet en gang til. Ja, är stickprovet lika stort för olika gamla barn? Ja. Det är forskel i de forskjellige, hvor mange barn är i forskjellige grupper. Ja, så det kan hända att man fångar 90% av 12 månaders barn och kanske 50% av 24 månader och kanske bara 10% av 36 månaders barn. Och det där tror jag är ett underskattat problem i hur man ska tolka det. Det blir problem hur man ska tolka siffrorna, speciellt för de äldre barnen. Alltså. Vi ser dem som kanske är väldigt viktigt och språkligt, gott språk. Ja. Du beskrev också hur du försökte validera den här listan, och det är väldigt bra. Och du gjorde några videoinspelningar av en pojke och en flicka. Och du jämför då hur många ord de säger i det här videoklippet med hur många ord de säger enligt CDI-formuläret. Men jag fick inte riktigt klart för mig ifall det barnet som sa 158 ord i klippet, hade det 516 eller 755 i det hade formuläret? 516 ord och 158 forskjellige ord. Var det samma barn, och så 755 och 186. Det var det samma barn. Ja. Okej, ja. Så barnet med samma barn hade störst ordförråd på bägge sätten att mäta i alla fall. Det hade nej, men det är bra. Sen är det lite svårt att veta hur man ska tolka det. Man kan ju inte förvänta sig att barnen ska säga alla de här orden i ordförrådet i en videoklipp som är begränsat i tiden, men... Det är ju väldigt svårt för mig att validera. Det var väldigt svårt för mig att validera dessa resultater. Så jag prövade forskjellige former. Jag hade faktiskt också... jag begynte att testa det med PPVT. Men da PPVT ikke var noe mer sleferisk, så oppgav jeg den delen. Og begynte på de her videoinnspilninger. Og det vil selvfølgelig være litt tilfeldigt hvilke ord de som kommer til å si i denne videoen. Men det viste seg da at det var en rimelig stor overensstemmelse mellom de ord som barnet sagte i videoinnspilningen og i forhold til CDI som foreldrene hadde utfyllt. Jag tycker nästan att din andra metod med det här bildtestet, där du valde ut och illustrera bilder med, det var 20 lätta ord och 10 svåra ord, och du sen visa barnen bilder och ville att de skulle benämna vad de såg på bilderna, och det tycker jag var en väldigt bra metod, och du fick ju fina resultat i början i alla fall, att det här med lätta och svåra ord, det verkade vara så för barnen också. Men sen tog det också och jämförde ifall barnen kunde verkligen säga de eller orden som de sa, ifall
föräldrarna hade rapporterat det också. Då var det en överensstämmelse på 70%. Och det där är också en sån där siffra som, hur ska man tolka den? Är 70% bra eller dåligt? Ja. Jag hade planlagt det sånn att den del av bildetesten lagde jeg i den andre runde av datainnsamling, sånn at jeg kunne bruke resultater fra det første innsamling til å vurdere hvilke ord barn hadde sagt var lette og svære. Så i andre del av innsamlingen så kontaktet jeg noen av de foreldre som hadde vært deltaget i CDI og fikk arrangert å komme ut i børnehaver rundt omkring på ferierne, og så brukte jeg denne bildetest. Og jeg fikk gode resultater, synes jeg, i forhold til frekvensen av orden. Og man kan diskutere om 70% er et godt, eller det kunne være litt høyere. Men jeg synes at 70% som en överensstämmelse är helt okej. Ja. Ja, jag säger inte emot det, och det är en innovativ och bra metod tycker jag. Sen är det lite problematiskt det här att det inte finns någon ordentlig standard att utvärdera den mot. Alltså att vi inte riktigt kan säga ifall 70% är bra eller inte. Det är lite tråkigt. I metoden här så, ja, det hade svarsfrekvens på 51 och 38%. Tror du att det var en slump att du hade högre svarsfrekvens på CDI1 än CDI2? Jag tror det berodde på många faktorer. Det var det blev gjort ett stort arbete för att få folk till att delta i undersökelsen, och det var väldigt stor intresse. Det blev liksom annonserat på radio och färska nyhetsportaler att man gärna ville ha föräldrar till att delta. En massa daginstitutioner, dagtilbud satte sån uppslag upp om att få föräldrarna till att delta i den undersökelsen. Så därför tror jag det var en väldigt god tillsnutning till den första runden. I andra rundan låg på ett annat tidspunkt av året. Och det var några föräldrar som kanske vet hur lång tid det tar egentligen att fylla ut. Så det kan ha gjort på resultaten. En annan del som var man insamlar datan i en kort period. Och selv om det kan låta lite märkligt, så var det en metod, det var en period där det var virkelig godt vær på ferien. Och det var inte så många som satt på computern. Och jag är inte i tvivl om att det hade stor påverkan på resultaten. För det ska göras inom några få dagar. Och det var en tidspunkt efter väldigt dåligt vær, och folk med barn var ute. Och ja, jag tror det hade en inverstning också, i alla fall några av de där procent. Okej, ja. Min spontana tanke när jag ser det här, det är ju att jag tror att det går, dels är CDI1 kortare och man fyller i det lättare därför, och dels går det lättare att barnet börjar prata, har mer nyhetens behag för ett litet barn, till föräldern för ett litet barn, men uppgiften är betydligt svårare för föräldrar som är lite äldre. Och det tror jag också spelar roll. Ja, men de där procenterna, det är faktiskt för första rate, alltså för första insamling till 51%, och så är det för den andra del av Jaha, är det det? Ja, så det försvarar jag om språket. Det är inte för CDI1 och 2, men för det är första rundan och andra rundan. Jaha, då förstår jag ditt svar bättre. Ja. Ellers vill det vara sant att det tar längre tid med CDI2. Ja, okej. Så det är inte för jag missförstod det. Ja. Och sen så funderar jag lite på de exklusionskriterier du har. En del är inte så konstiga kanske. Men jag funderar lite på det här med föräldrars oro över språkutvecklingen. Ifall man ska ha det som ett instrument för klinisk tillämpning och identifiera barn med
språkvanskligheter så blir det ju lite konstigt om man liksom utesluter alla barn som eventuellt kan ha några språksvårigheter i det här testet. Det är alltid svårt att identifiera vad det är en normal population alltså. Och sen så nämner du också att du hade flera outliers här. Hade du någon speciell gräns för outliers? När var det? Ja, hur identifierade du dem? Ja, och språkutvecklingen, jag brukade de samma inklusions- eller exklusionskriterier som man gör i den norska och den danska, var man spurt in till om pedagoger eller föräldrar hade oro eller var oroliga över språkutvecklingen. Och i fall så blev de exkluderat i det här dataset. Så var det, när man har 1200 barn så kan man egentligen gott överskåda se det hela. Det var inklusion var att man skulle sätta ett kryss för ett av ordene för att vara inkluderade. Men så var det några outliers som utifrån datasättet var inte riktigt. Det var nog någon som hade tryckt på allt. Och det kunde jag se i förhåll till gäster och andra ting. Så det var dem som blev exkluderat. Okej. Jag ska hoppa över några bilder här för jag... Nu ska vi se här. Ja. I har 5 minuter tillbaka. Ja. 4. Varför olika normer för pojkar och flickor? Och du diskuterar lite också om att det är lite olika uppgifter kring om det finns skillnad mellan pojkar och flickor i språk. Först, varför olika normer? Ja. När man ellers lagar normer så är det ofta normer som är detsamma för bägge kön, alltså en norm. Men med språk har man sett för en del olika språk har man sett att det är forskel på hur många ord pojkar kan och flickor. Det har man så inte sett i de svenska undersökelserna. Men att hvis man ska hålla ett barn upp mot en norm som man egentligen vet att drängarna klarar sig lite värre än pigorna, så kan det vara en idé att ha könsskilte normer. Och de färska tal visste att det var signifikant forskel. För hvis man inte har könsspecifika normer så kan man egentligen komma till att ha lite fel i förhåll till om drängarna är försinkade eller inte. Så det kan vara en idé att ha olika normer för barn. Ja, den här tabellen visar bara effektstorlekar och du redovisar inga effektstorlekar. Du redovisar variansanalyser och ifall det blir signifikant eller inte beror till stor del på hur stor gruppen är. Men tittar man på effektstorlekarna så är de inte beroende av hur många barn du har i gruppen. Och här lyste jag upp till exempel danska och svenska, så även fall de danska är signifikanta, de flesta skillnader, för de har nästan 5-10 gånger så många barn som de svenska, så är effektstorlekarna ändå ganska lika och de är väldigt små. Och nu ser jag att vi tiden tar slut här, men när vi tittar på dina normer så är det en del osnyggheter. Det är en del, eller ganska, på många ställen blir det så här att normen för ett yngre grupp är högre än normen för en äldre grupp. Och då får du en sån här hackig kurva som den här. Och de här hacken är mycket större än vad eventuella skillnader mellan pojkar och flickor kan vara. Så att försöka få bort de här hackigheterna är mycket viktigare än att skilja mellan pojkar och flickor, skulle jag säga. Och det finns olika metoder för att göra det. Amerikanarna har försökt anpassa det till logistiska funktioner. Och det kan man göra, fast då
är det svårt när man mäter ända upp till 3 år som du gör. Då passar inte en logistisk funktion bättre. Den slår i taket. En linjär modell kan passa, men då får man problem i andra ändan istället. Men vad man kan göra, och det finns olika varianter på glidande medelvärden, det är vad vi ofta ser, i alla fall i Sverige, när man rapporterar dödsfall från corona och så vidare, att de varierar mycket, men man vill ha en jämnare kurva. Man tittar på medelvärden från flera tidpunkter och slår ihop dem, och det skulle kunna göra här för att få en jämnare kurva. Och det tror jag vore en bra idé. Ja, tak for den kommentar. Det vil jeg tage med mig. Vores tid er 30 minutter gået, så jeg siger tak til professor Eriksson og til Sissel. Og nu er det, at vi holder en pause, så man kan lige få et glas vand eller kop kaffe, eller hvad der må være. Og som sagt, vi holder en pause i 20 minutter, og det er 14, vi er tilbage 14.25 dansk tid. Så vi siger jer alle sammen igen 14.25, og så vil det være den anden opponent, som kommer på, og det er Associate Professor Anna Sarah Hexberg Romøren. Så vi ses om 20 minutter. Ja, tak.
Super. Så er vi tilbage igen efter pausen, og så nu er det tid til opponent nummer 2. Så siger jeg velkommen til Anna Sara, og værsgo Anna Sara. Ordet er dit. Tusen takk. Ja, kjære Sissel. Først, du kan høre, ok? Ja. Du får nikke. Det er godt å vite at våre gjester er felles i hvert fall. Først vil jeg bare få gratulere med arbeidet som du har gjort frem mot denne dagen. Og jeg har i hvert fall lært at det å forske på barns språkutvikling i ulike kontekster og i ulike sammenhenger gir ulike problemstillinger. Og det har vært veldig spennende å lese om dette arbeidet som du har gjort på Færøyene, og også få lære litt om det språksamfunnet og de kontekster og faktorer som du har vurdert i forbindelse med det. Så det vil jeg takke for. Og i tillegg så er jeg også veldig imponert over at du har gjort dette arbeidet med relativt begrenset tilgang på å kvantifisere eller systematisere de bakgrunnsvariabler som man kanskje i større språksamfunn har mer oversikt over. Man kanskje har korpusdata for å se på frekvens, man kanskje kan se på billedlighet eller andre faktorer på en mer systematisk måte enn det du har hatt tilgang på, som jeg kan se for meg krever en del tålmodighet å stå oppi, så det er jeg imponert over. Og så er det jo sånn da at min oppgave er å rote til litt diskusjon rundt dette arbeidet som du har gjort, men på tross av denne litt merkelige mediumet så håper jeg at opposisjonen skal synliggjøre respekt for arbeidet du har gjort, for den har jeg i stor grad altså. Og så håper jeg at jeg kan formulere meg på et slags skandinavisk, og at du gjør det veldig synlig med kroppsspråk eller det du har av repertoar hvis du ikke forstår. Ja, fint. Eller hvis jeg er uklar. Ja. Jeg vil begynne litt med å høre litt mer om PISA, resultatene som du trekker fram. Altså, noe av bakgrunnen for at du legitimerer studien er jo disse PISA-resultatene fra Færøyene som viser relativt svake resultater på leseforståelse. Og du viser til disse studier hvor ordforråd settes i sammenheng med senere leseforståelse. Men så har du jo noen funn her som tilsier at det i hvert fall ikke er noe voldsomt stor forskjell på danske, norske og færøyske barns tidlige ordforråd. Så hvordan ser du på, hva er det da som foregår? Har du noen alternative hypoteser som du kan presentere? Ja, jeg kan si min motivasjon for dette er nettopp kombinasjonen mellom språk og lesning. Og jeg har arbeidet med børn i 15 år, både børn som innenfor språktillærdelse og lesning. Og jeg har jo selvfølgelig haft mine tanker omkring språk og lesning før jeg gikk i gang med dette prosjektet. Og der har vi sett for eksempel i PISA at færøyske børn har haft dårlige resultater, altså mye dårligere enn de andre skandinaviske landene. Og jeg har jo også undersøkt børn for deres lesekompetenser, og har haft en formodning omkring det forholdet mellom språk og lesning før. Da jeg så gikk i gang med dette arbeidet, så valgte jeg at arbeide med de helt små børn først. For jeg tenkte at et eller annet sted skal man starte i denne prosessen, og jeg kunne komme i gang med arbeidet med CDI, så jeg valgte at se på de helt små barn under 3 år. Så når vi har liksom grunnlaget, de første steg innenfor språkutviklingen, og så tenker jeg at man kan se på de andre ting hen ad veien senere. Men det som vi ser ikke den store forskjell på færøyske børn når de er helt små, og jeg tenker at det er en del forklaringer på det. Når vi tenker på helt små børn, så er det meget konkret hva vi taler om. Det vil si at måske kan man ikke forvente den helt store forskjellen mellom børn når de er helt små. Det er liksom, det er ikke, vi vurderer dem på ordforrådsdelen kun, og der kan man si at det er ikke sikkert vi ser helt så stor forskjell.
Og jeg har jo ingen data som kan vise meg at de eldre børnene annerledes enn de små børn. Så det har jeg kun mine tanker om. Men vi har laget en stor undersøkelse av færøyske børns lesevaner. Og vi kan se at færøyske børn, danskere har gjort den samme undersøkelse, og der var det liksom et opprop efter at danske børn gikk ned fra å lese 68% av børnene som leste om uken, ned til 62%. De færøyske børn leser kun halvdelen av det som danske børn gjør. Så det kun en tredjedel av færøyske børn som leser flere ganger om uken. Og når vi tenker på språklæring hos de store børn, så en del av den måten vi tillærer språk gjennom skriftspråk og gjennom lesning. Så jeg tenker at min motivasjon lå i disse ting i starten, og nå vi har noen resultater. Det ikke her hos barn under 3 år at vi ser den store forskjellen mellom børn. Og det jo et veldig positivt resultat. Så har man noe å bygge videre på, men så må vi se om nye undersøkelser viser forandringer eller forskjeller mellom færøyske børn og i andre skandinaviske språk når børnene blir eldre. Men det vet vi så ikke. Men det derfor at den kombinasjonen kommer fra at min interesse ligger. Takk. Har du noen tanker om hvordan, altså nå har jo, du har brukt CDI-metoden nå, og den har jo Morten diskutert at det noen utfordringer med å strekke opp i alder. Har du noen metodologiske tanker om hvordan man kan se videre på for eksempel barn mellom 3 og 7 da, for å se, det der det skjer et eller annet? Vil du da se på barnas språk, eller vil du se på, fordi det med lesevaner handler jo mer om adferd og det som foregår rundt. Så om du har noen metodologiske tanker om det? Jeg tenker at man kunne for eksempel oversette CDI-3 for å se på en bredere utvalg av de forskjellige dimensjoner, språklige dimensjoner, hvor vi så fikk en vurdering av de litt større barn også. Jeg tenker også at det må være andre ting enn kun konkrete. Altså, når vi tenker om at språklæring har sin bakgrunn i delvis det input du får fra miljøet kring deg, så blir det viktig at ha en masse input. Og det måske der hvor den færøyske situasjonen annerledes enn det som vi ser i de andre skandinaviske landene. Selv om danskere for eksempel også synes de har litt materiale, for eksempel digitalt materiale og andre ting, så vil de færøyske børn måske ha et litt mer begrenset input til når de større børn, tenker jeg nå, enn de under 3 år, som måske kan påvirke det. Så ja, så det tror jeg vil være, Da input et cue til et litt annet spørsmål da, om de litt yngre barna. For spesielt i den artikkelen som handler om de første 50 ordene, så fokuserer du jo på de yngste i aldersgruppen. Og der har du blant annet, så nevner du dette med input fra søsken. Og kommer der inn på at på Færøyene, siden mange barn har mange søsken, og mye interaksjon kanskje skjer der, så sier du at det å ha søsken kan ha en positiv effekt på færøyske barns tidlige språkutvikling. Men samtidig så det jo også studier som sier at enebarn har fordeler. Så her det jo mange sånne korrelasjonsting. Kan du si litt grann om hva du tenker der? Nu vet vi at i forhold til språkutvikling så har enebarn jo liksom den største fordelen i det her. Det ett barn og kanskje 2 foreldre, og da vi vet at det input som de får fra miljøet har betydning, så vil det ha betydning for barnet hvor mye input de får. Så vet vi også at børn som eldste børn, de vet måske mer om det her med navneord, at de substantiver, det det de lærer, fordi at folk peger på ting for dem, og de får den liksom kombinasjonen av ord og det som de hører. Mens yngre barn måske får mer, de forstår de toner eller de ting som ligger i kommunikasjonen utover for eksempel ordforholdsdelen. Så det vil være forskel på, men i og med at færøyske familier har 2,8 barn i middel i forhold til for eksempel 2, så vil det nesten være et helt barn mer i hver familie. Så det vil ha en betydning i den interaksjon
selv om den vil ha betydning for forskellige dimensjoner. Så når noen børn vil ha bedre med å kunne substantiver, mens andre børn i andre familier med flere børn har lært andre språklige dimensjoner. Og det er så ikke det jeg har målt på. Jeg måler på ordforråd. Så der vil det kanskje være at ene barn klarer seg best. Ja. Her har du i hvert fall noen prediksjoner som man kanskje kan testes hvis man finner noen enebarn på Færøyene. Ja, det vil man finne, ja. Ja. Nei, fordi når vi snakker om det med input, så det jo også en del av dette Bronfenbrenner-systemet. Og nå vi på en måte i det mikrosystemet med den nærmeste familien. Og du snakker litt grann om dette med sosioøkonomisk status som en faktor for barns språktilegnelse. Kan du si litt grann generelt om hvor denne sosioøkonomiske statusen inngår i Bronfenbrenners modell? Den sosioøkonomiske status har vist seg å ha betydning for børns språktilegnelse, og det har vi sett i flere forskjellige studier. Den har betydning for, det noen som sier det har betydning for hvordan vi interagerer med barnet, mens andre snakker også om at det jo ikke kun det også noe med kulturen rundt omkring de forskjellige familier. Så det hvis vi ser på det, så kan det være forskjellige ting som man lærer i forskjellige familier. Så det ikke sikkert at den ene ting dårligere enn den andre. Det kan også være metoden som vi har målt på, for eksempel i Hart and Riley, hvor vi måler og ber egentlig foreldrene om at tale om ting som sker i deres rom, hvor det kunne være andre familier som ville tale på en annen måte, og derved kunne barnet tilegne seg språk på andre måter. Så Bronfenbrenners teori kunne, hvis man hadde kan man si, bedre normeringer eller andre ting som ligger lenger fra barnet, så kan det også ha påvirkning helt inn. Men selvfølgelig vil det som sker i familien, i hjemmemiljøet, ha størst betydning for barnet. Og så nest efter det vil det som sker i barnet i dagtilbudet, det vil også ha en stor betydning. Men på alt det, så vil jo det ytre lag ha betydning for hvor store normeringer vi har i daginstitutionen, hvor lang barselsorlov vi har, alle de ting som ligger, beslutningsting som ligger utenfor den nære familie, har jo påvirkning direkte på barnet også. Og du ga meg en artig med dette her med håndsprit, så har jo Bronfenbrenner også en tidsdimensjon, som jeg alltid har syntes litt sånn vanskelig å konseptualisere, men jeg vet ikke om det med håndsprit kanskje kan være en del av dette tidssystemet da. Det kunne jeg faktisk se i resultatene, da den ene undersøkelse foregikk i juni måned, og den andre i april, og for eksempel hvis vi så på, det var en rekke forskjellige dyr med i denne ordliste, og hvis vi så på ordet til Tjaldur, som vår nasjonalfugl, så var det flere børn der kunne det i april enn i juni. Og det selvfølgelig fordi det var lige efter vår nasjonaldag, eller i mars, så var det en masse børn som kunne det. Så tidsdimensjonen i forhold til ordforråd har selvfølgelig også viktighet. Liksom man har sett at børn kan bedre uttrykk for påkledning som shorts og t-shirt om sommeren enn de kan om vinteren, for eksempel. Ja, og det jo en interessant del med dette med å fokusere så mye på ordforråd, at ordforråd, sånn som for eksempel, jeg tror det sal som du viser til, ordforråd henger sammen med verdenskunnskap, og ganske befestet med den typen de tingene man snakker om, og de tingene man opptatt av, og de tingene som relevant. Hvor lenge tenker du at den færøyske ordlisten her akseptabel for færøyske barn? Hvor lang tid går det før den må oppdateres? Ja, det et veldig godt spørsmål. Hvis man ser på at for eksempel når den danske normering var der noen ting som man ikke hadde ved, jeg tror jeg kan huske computer var ikke med, jeg ikke helt sikker, men det var noen ord som selvfølgelig kommer inn i språket så efterhvert, så det vil selvfølgelig ha en betydning om hvor gammel den liksom blir. Men det var også, i forhold til det spørsmål du hadde før, har jeg også sett andre ting, for eksempel så når jeg har adapteret, så har jeg haft de samme dyr som man har i den internasjonale, men jeg ble nødt til at sette noen færøyske dyr ekstra inn, for eksempel val, og som det første bildet som Morten hadde en søpapegøye. Og det var veldig interessant å se at færøyske barn, det dobbelt så mange barn der kan ordet pingvin enn søpapegøye. Og det relaterer til det som det Lise hadde før, at det vil selvfølgelig være miljøet som barnet en del av. Og man kan si det
hvorfor kan det være? Det fordi at søpapegøyer jo ikke noe vi ser liv utenfor her, og vi har ikke haft mange bøker eller videofilm eller noe annet input med søpapegøyer. Så pingvin, som de ser i en tegnefilm eller i en masse bøker, den frekvensen av pingvin sånn at de ferske barn kan meget bedre det ord enn for eksempel det som vi ville måske tro. Så ordene har relevans, og jeg tror jo flere ting man får av digitale medier, for eksempel med søpapegøyer, så vil det komme inn i ordet hos barn også. Ja, for det du sier i den artikkel 3, så har du formuleringen rundt dette her med at de første 50 ord ganske like egentlig mellom færøyske barn og amerikansk-engelske som du sammenligner med i den artikkelen foreløpig da. Og der står det at det reflects a tendency that first words are universal. Kan du utvikle det poenget litt? Ja, det skal man selvfølgelig ta med at de ikke universelle. Man kan ikke si at ord universelle, fordi ord noe som blir tillært, og det blir tillært efter det miljø som du for eksempel i. Men det ser ut til at det en tendens til at noen ord det samme. De har litt forskjellige tendenser, hvor høyt de i frekvens, for eksempel dette med at familierelaterte ord blant de første 10 år, mens det det ikke i det amerikanske. Men det kan også ha med andre ting å gjøre som fonologiske karakteristika. Så du kan ikke bare si at et ord vil være blant de første 50 år i alle. Det vil komme an, det vil selvfølgelig relatere til fonologiske karakteristika, frekvens i input og andre ting. Men det ser ut til at det noen ord som særlig interessante for helt små barn, som de særlig tilegner seg. Ja, vi var litt inne på de yngste barna og dette med fonologi. Det var fonologi som du sa, som fikk meg til å ha lyst til å snakke litt om et litt annet tema som du presenterer, og det dette baby word forms. Ja. Du har jo allerede nevnt det i introduksjonen, at du har tatt inn en god del ord som du mener spesifikke, barnevennlige former. Kan du si litt mer om hvor spesifikt du tenker at dette for færøysk? Ja, det så ingen, nå har jeg opplevd før at det sånn et tema som meget ofte kommer opp, både hos professionelle pedagoger og foreldre. Det det her med babyspråk, det liksom, det noe der negativt? Har det negativ påvirkning? I starten så adapterade jeg instrumenter som jeg satt for meg selv, liksom. Og med det samme jeg gikk ut og diskuterade de resultatene, så kom den her bemerkning om at jeg manglet de her babyordformer. Og så gikk jeg også over til å se i ordboken, der 150 av de her babyordformer som en del av ordboken, opptaget i ordboken. Og valgte så å inkludere, efter å ha lavet de her pilotprojekter og fokusgruppeintervju, så valgte jeg å inkludere det fordi at de var en stor del av det første. Det var ordforråd jeg undersøkte, og de var egentlig en stor del av det. Pluss at det sånn en diskusjon om den her negative faktoren med babyord eller ikke. Så har jeg, selv om det ikke en del av somskårene i normene, så har jeg sett på de her resultater. Og kan se at ja, hvis vi hadde medregnet de her ordformer som jeg hadde valgt 27 ordformer ut av de her 150, så ville 30% av ordene i det topp 50 være de her babyordformer. Så har jeg fundert litt på hva de her ordformer gjør av gavn for barn, eller hvis man skal si negativ påvirkning. Og hvis jeg analyserer på resultatene, så kan bare et ordformen på en rett til samme tidspunkt. Altså hvis vi tar ordet vovver og hunder, så kan barn ordene samtidig. Så man kan si at det kan være, enten kan man si at det ingen forskjell gjør, eller kan man si at kanskje har det assisteret i læringen av det andre år, sånn at de egentlig bare hører to ordform, liksom et tospråklig barn, jo ikke har en negativ påvirkning av tospråk, så assisterer det måske med, men det ser ikke ut til å ha noen negativ effekt. Det er ikke sånn at noen barn har, altså overalt sett, det er ikke sånn at noen barn har bare babyordformer og ikke andre former. Ja, det interessant, fordi for meg så ser det ut som at du har akkumulert ganske mye forskjellig evidens for at parallelle former ikke et kjempeproblem med dette datasettet ditt, i og med at du har denne påvirkningen fra engelsk, fra dansk. Du sier at det finnes mer formelle varianter
av færøyske ord som mer skriftbaserte, og så en muntlig dagligdags variant. I tillegg så har du disse babyordformer. Og det ser jo ikke ut som at det kaoset som vi lingvister, eller hvem de nå tenker at det veldig vanskelig, at det har i hvert fall en veldig kompliserende effekt. Da. Så du har jo i den artikkelen din om 50 første ord, så har du sett på antall stavelser og på plosiver først i ordet. Hvorfor har du valgt akkurat disse tingene? Ja, jeg tror jeg har sett på andre artikler, og det ting som ikke beskrevet på færøysk, og jeg tenkte det var veldig interessant å se hvordan færøyske barn, om de viser de samme tendenser som man ser med at de ofte starter med bilabialer, mens den andre del med ordlengde pårør på hvilket målspråk det Og der har man sett forskjellige resultater om barn bruker flere enstavelsesord eller tostavelsesord. Og det viser seg at vi færøyske barn bruker flere tostavelsesord, og det sikkert i overensstemmelse med færøysk som språk, selv om det ikke vi ikke har resultater for det. Jeg lurte også på, har du sett, når du ser på din liste over disse 50 vanligste ordene, ser du andre fonologiske mønstre som tydelige der, eller det ting der som du tenker at interessant? Jeg tenkte det var interessant at de faktisk kan, det er flere som har jeg kan huske det var 18% tror jeg, eller var det 18 ord, som har mer enn en konsonant i starten. Det er få vokaler i starten. Så ja, det var i hvert fall ting som sprang i øynene. Det var flere som hadde mer enn en konsonant. Men det er selvfølgelig foreldrene som har rapportert inn, og det kan jo godt være at barnet bruker kun den ene konsonanten når de sier for eksempel krokodille. Så det vet vi jo ikke. Men det ser ikke ut til å hindre dem i å prøve at si de ord som i målspråket. Nei, for det jo interessant i forhold til dette med hva slags ord attraktive for barn, og hva slags ord velger de. Unngår de eksplisitt kompliserte ord, eller gjør de egentlig ikke det? På en måte, hvis det en spennende type iskrem, så spiller det ingen rolle om den har 3 konsonanter i starten, på en måte. Og det jo en ting som man nettopp kan se på med å se på disse tidlige ordene. Men det som jeg synes var litt interessant, som noen som ikke kan færøysk morfologi, det at det veldig, veldig mange ord på den listen som har 2 stavelser, som muligens har trykk på første stavelse, men det jeg ikke ekspert på, og som slutter på A. Og det også det samme mønstret som du finner i veldig mange av de baby words. Og så lurer jeg på om dette i tråd med sånn Wiemann, Vellemann og Croft og disse, jeg vet ikke om du kjenner til dette med selected og adapted forms, om du har et mønster her som ganske tydelig, og jeg lurer på, kjenner du det igjen med den erfaringen du har med å høre færøyske barn? Ja, det tenker jeg at det i tråd med hva Wiemann sier om de første ord. Jeg har ikke gått inn og analysert på det, men det tenker jeg det For det egentlig, altså det kan jo hende at dette helt på jordet, så det må jo du se, men jeg tenker at til den artikkel 3 så kunne det kanskje vært interessant å nettopp trekke inn dette med fonologien fra de babyordene også, fordi du ikke har tverrspråklige sammenligninger, og fordi du på en måte mangler en del bakgrunnsvariabler som kan forklare funnet dine, så kunne det kanskje, for det kan hende at det finnes, at du finner flere mønstre der ved å se på datamaterialet ditt enn å se til dansk eller norsk da. Så det tror du at det foreldre som imiterer barn, eller tror du det barn som lærer av foreldre i dette babyordlandskapet? Jeg tror det foreldre som imiterer barn. Ja, det jo svært å svare på sånne spørsmål, men det tror jeg. At jeg tror at foreldrene, jeg tror at babyspråk en del av den der child-directed speech som vi talte om i forhold til filmen. At vi har et trekk med child-directed speech som de inndrager også ordformer. Og de kommer som en del av den liksom, delen. Og jeg tror det kommer fra at noen av ordene kan være veldig vanskelige hvis vi ser på deres fonologiske trekk. Så vil det være en del av ordene som voksen måske vet vanskelig for et barn. Så det liksom en måte man assisterer barnet eller letter språkutviklingen, tror man. Samtidig med at det en del av denne child-directed speech. Det en måte som man taler med barn på.
det ser at ikke det er så mye tid, så vi prøver å spørre om noe litt annet. Vi snakket jo litt om dette med kartlegging og språkforstyrrelser og bruk av kartleggingsverktøy til å oppdage barn som har problemer med språkutviklingen. Og så sier du at du har erfaring med TRAS fra før, som er en annen type kartleggingsverktøy for språk som er utviklet i Norge, da, som du har vært med å tilpasse vel. Når du nå har jobbet med CDI i en periode, hvordan ser du på disse to verktøyene, og ser du på de annerledes nå enn det du gjorde da du startet på dette prosjektet? Ja, nå har jeg arbeidet med TRAS i mange år, og der tror jeg at hoveddelen, eller den største faktoren i det, at man får fokus på språkmiljø, altså at vi hadde sånn en regel her på Færøyene at hvis man skulle bruke TRAS, så skulle man på kursus i TRAS. Så når man ikke kunne bruke kartleggingsverktøyet uten å ha vært på kurs. Og jeg tror at derfor ble TRAS mer fokus på språkmiljø for professionelt ansatte. Jeg tror at de resultatene som CDI kommer med vil liksom kunne kvalifisere og vise mer eksplisitt at det stor forskel, det stor variasjon mellom færøyske barn. For i forhold til SIS, som vi talte om før, så ville man måske tro at færøyske barn var rimelig ens ut fra vår kultur, og vi ville måske ikke tro at variasjonen mellom barn var så stor som da jeg viste at det noen barn som kan 50 år, og noen som kan 600 år. Så jeg tror at CDI kan liksom relatere til det andre, det er liksom mer relatert til arbeidet i børnehaven omkring språkmiljø, så vil disse her resultatene kunne være med til å si hvorfor det en grunn til at vi arbeider med språkmiljø. Så jeg tror på den måten kan de liksom komplementere hinanden. Det er interessant. Jeg vet ikke hvordan ordstyrer tenker på tid. Du har cirka 3 minutter. Ja, ok. Da fortsetter vi på litt det samme i forhold til praktiske implikasjoner av verktøyet da. Fordi du snakket litt om at du har andre typer data. Du har data om grammatikk, andre ting fra CDI, men du fokuserer på ordforråd her. Hvordan vil du svare, altså du sier at variation is not the problem arises when limited language skills keep the children from taking part in social interactions and in solving conflicts in a good way, sier du. Og det jo et ganske sånn overordnet mål. Hvordan tenker du at folk som jobber ute i barnehagene, hvordan vil du svare dem hvis de sier at å vite ordforrådet til barnet hjelper meg ikke å solve conflicts in an appropriate way? Ja, men så vil jeg forklare at selvfølgelig kommunikasjonen, altså den del av kunne kommunikere viktig, og før du kan kommunikere så må du ha noen ord til å kommunikere med. Så du blir nødt til at ha et visst liksom, porsjon av ord for å kunne kommunikere de ting du vil i en konflikt. Selvfølgelig kan man også klare en konflikt nonverbalt, men ord vil ha en stor betydning, og især i forhold til de ting. Det vil også være veldig viktig å se på andre ting, som for eksempel grammatikk, og at du kan få din mening frem, men for de helt små barn det viktig også å kunne si til og fra i forhold til ord. Det noen data du ekstra lei deg for at du ikke har i denne undersøkelsen? Ja, jeg vil ha alle sammen. men jeg tror jeg vil veldig gjerne ha analysert på setningslengde for å få setningene ut, altså den delen. Og så selvfølgelig hvordan de grammatiske, hvordan foreldrene rapporterer den delen. Men bruk av språk, altså den delen jo også viktig. Hvordan foreldrene ser at bruk av språk, hvordan de ser det igjen, hvordan foreldrene oppfatter den delen. Tusen takk. Ja. Tak, og perfect timing, så det fint. Og nu har vi nået til det punkt, hvor det publikum, som kan stille spørgsmål til Sissel. Men jeg kan se, at det ikke sket ret meget inden for chatten. Så indtil videre, vi har ingen spørgsmål i hvert fald for chatten. Så jeg vil lige høre, om hvis det noget, som sidder derude i vores Zoom-univers, om I har et spørgsmål til Sissel. Hvis I har det, så kan I bare unmute
og så stille spørgsmål, hvis jeg har noget, at I gerne vil spørge Sissel om. Det er meget stille, kan jeg høre. Så ikke fordi det er overhovedet ikke noget, som jeg ved så meget om, Sissel, men hvis jeg skulle stille et spørgsmål. Er der noget, man skulle gøre? Det vil sige, hvis det er sådan med sprogtilegnelse af færøske børn, er der noget, at uddannelsessystem kunne gøre bedre, end de gør? Har du noget? Det kan godt være, at du har sagt det, og med alle de her forskellige sprog har jeg ikke nødvendigvis følt med. Men er der noget, man skulle gøre for at hjælpe børn med deres sprogtilegnelse og sprogudvikling? Jeg tror, at bare det at sætte fokus på sprogudvikling, og det har det faktisk været gjort de sidste årene her på Færøerne, de aller sidste årene. For i 2018 blev det færøske landsstyre udnævnt det året som året for sprogtilegnelse. Og det kan man sige, at det kan have en indvirkning, men det er ikke sket så meget mere end at sætte fokus på det. Det skal også ressourcer til, hvis man skal gøre dette. Og jeg tænker, det kan selvfølgelig være ressourcer til at lave test og andre ting, men jeg tænker, at materialer, altså at få materialer på færøsk har veldig stor betydning. Man får materialer, som er på vores modersmål, både til helt små børn, større børn, digitale materialer, og selvfølgelig uddannelse af dem, som er rundt omkring vores børn, altså både pædagoger og lærere. Det vil være det, som har betydning. Okay, tak. Så last chance, hører jeg noget her derude? Ja, jeg hører. Der er et spørgsmål her i salen, nu ved jeg ikke, om I kan høre. Okay, jeg kan ikke lige høre det, men værsgo. Ja. Hallo. Nu ved jeg ikke, om jeg har hørt det rigtigt, men du nævnte noget om, at de færøske børn, de læser mindre end børn i vores nabolande. Var det rigtigt hørt? Ja. Har du gjort nogle tanker om, hvorfor det er? Ja, det er et meget godt spørgsmål. Færøske børn læser bare halvdelen af det, som de danske børn læser. Og der kan være mange årsager til det. En kan være de førnævnte materialer, som jeg talte om. Det kan være, at færøske børn ikke føler, at de har nok materialer på færøsk, der er nok interessante nok til at læse. Det kan selvfølgelig også have noget med deres læsekompetencer at gøre. Det ved vi så ikke så meget om. Det kan også være noget med kultur. Den kultur, der ligger rundt omkring det at læse. Hvis andre ikke læser, læser man sig selv. Så der er mange forskellige forklaringer til, tror jeg, hvorfor færøske børn ikke læser så mye. Men der virker ikke at være en helt stor bekymring om det. Og det er måske det mest bekymrende. Ja. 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 Så er der andre i salen? Nej. Okay. Så hvad vi gør nu, vi går videre, og nu er det Leila Kjærbæk, som var formand for kvinder for bedømmelsesudvalg. Så ordet er dit, Leila. Værsgo. Ja, tak. Og kan I høre, hvad jeg siger? Ja. Det er godt. Hej Sissel. Hej Leila. Jamen først, der vil jeg bare sige stort tillykke med, at du er kommet så langt. Det har været mange år, du har været undervejs. Og det er et kæmpe stort stykke arbejde, du har lavet. Så det vil jeg gerne sige tillykke med, i hvert fald. Så vil jeg også gerne sige, at det har været en meget stor fornøjelse at læse din afhandling. Nu har jeg selv lidt rødder på Færøerne, måske har det været med til at gøre det endnu mere interessant. Men altså det er jo et vældig interessant studie, du har lavet. Færøsk er på mange måder et interessant sprog, men det er også et interessant sprogsamfund, som du også har nævnt nogle gange. Målet med din afhandling, det var jo at dokumentere en færøsk adaption af de her 2 CDI-forældrerapporter, og så også at kortlægge færøske børns udvikling af ordforråd ved at
indsamle de her normeringsdata fra etsprogede færøsk talende børn mellem 8 og 36 måneder. Og de mest grundlæggende bidrag af dit studie her, det er jo netop de her 2 adaptioner af CDI-forældrerapporterne, som så altså fremover vi kunne bruges på en eller anden måde i hvert fald med de, med de forbehold selvfølgelig, som du også allerede har været inde på i dag, til at vurdere færøske børns kommunikative udvikling. Og så har du også etableret de her normer for ordforrådsudvikling hos etsprogede færøsktalende børn fra 8 til 36 måneder, og har lavet en første beskrivelse af de karakteristika, der er ved, og også nogle af de faktorer, som kan have en indflydelse på ordforrådstilegnelsen hos de færøske børn. Du har præsenteret en vældig god afhandling, og den er baseret på et meget ambitiøst forskningsprojekt, som du jo i høj grad har været alene om at gennemføre. Forskning i færøske børns sprog har jo indtil nu været relativt begrænset, meget begrænset, kan man vel godt sige. Og derfor så er det også et meget, meget vigtigt bidrag, du kommer med her, både til forskning og til praksis på Færøerne, men i virkeligheden også til den internationale forskning, som jo netop kan profitere af at få denne her nye viden fra endnu et sprog. Det studie, du har lavet, det er også velgennemført, og afhandlingen er velskrevet, den er fint organiseret, og det er tydeligt, at den bygger på et meget, meget stort, omfattende og grundigt arbejde, både i forbindelse med adoption, pilotering af de her 2 forældrerapporter og indsamling af data, bearbejdning af alle de her data. Og du har så også fået genereret nogle resultater, som er meget, meget værdifulde, blandt andet i en færøsk kontekst. Jeg tænker også, at der kunne være grundlag for endnu flere analyser og diskussioner, blandt andet i forhold til nogle mere forskellige lingvistiske årsagssammenhænge, nogle samfundsmæssige årsagssammenhænge. Og i selve afhandlingen, der redegør du i detaljer for, hvordan ordlisterne de er blevet ændret og tilpasset, så de passer til færøsk. Men du kommer ikke rigtig så meget ind på den her kompleksitetsmål, den grammatiske del. Men jeg kan forstå ud fra det, du siger her, at du har faktisk, der ligger også et arbejde der. Men kan du sætte nogle få ord på i forhold til denne her grammatikdel, kompleksitetsdel? Ja, da jeg startede, så var det hele, jeg adapterede, og derfor brugte jeg også tid på at adaptere den del af den grammatiske, kompleksitetsdelen i CDI 1 og 2. Og der på samme måde var jeg igennem pilotprojekter og fokusgruppeinterview og prøvede at finde de ting, som færøske børn måske, som kendetegner der færøske børns grammatiske udvikling. Så den ting, den blev adapteret på samme måde, samme tilgang med alle de trin, jeg gik igennem. Men ja, jeg fandt ikke tid til at gå i gang med at lave analyserne, så den er adapteret på nøjagtig samme måde, med de samme diskussioner omkring, hvilke bøjningsformer børn vælger, for eksempel, at de meget ofte ser man, at de vælger de svagt bøjede ordformer først. Så det er noget, man kan gå ind i og så kigge på i relation til de andre ting senere, om der skulle være en sammenhæng mellem de 2 dele af skemaet. Ja, så det vil sige, at du har indsamlet alle de data, så det er det ligger der. Noget, du bare lige kan kaste over, når du får tid. I kapitel 4, der giver du en oversigt over nogle udvalgte træk i det færøske sprog, som kunne have en indflydelse på tilegnelsen. Du kommer ind på blandt andet fonologi, bøjningssystem, og her der beskriver du, hvordan færøsk har en høj grad af morfofonologiske alternationer, og også mange parallelformer, som I også har været lidt inde på. Og at det altså er noget, der godt kunne være med til at komplicere tilegnelsen af færøsk. Og det er jo efterhånden veldokumenteret, at der er en tæt sammenhæng mellem tilegnelsen af ordforråd og tilegnelsen af grammatik.
Altså, og at de to domæner, altså tilegnelsen af de to domæner, i virkeligheden går meget, meget tæt hånd i hånd. Og du nævner også et sted, vi kan jo, ja, du har jo vist, at de færøske børn synes at være lidt sene i den helt tidlige receptive tilegnelse. Og du nævner et sted, at det kunne måske godt hænge sammen med de her mange morfofonologiske alternationer og også mange bøjningsformer. Men jeg kunne selvfølgelig godt have tænkt mig, at det var endnu mere udfoldet, men det er jo klart, jeg har fuld forståelse for, at du har ikke haft mulighed for at skrive om det hele her og analysere på det hele. Men jeg kunne godt tænke mig, hvis du kunne sætte nogle ord på, hvordan du mere præcis vil forestille dig, at denne her sammenhæng er hos færøske børn, sammenlignet måske med andre børn, som tilegner sig et sprog, der minder mere om færøsk, altså måske er lige så morfologisk komplekst, bøjningsmorfologisk komplekst som færøsk, end for eksempel dansk er. Og der tænker jeg også blandt andet på, om de her alternationer, er de meget isolerede, eller følger de nogle mønstre, nogle store mønstre, eller nogle mindre mønstre, og hvad for en påvirkning kunne det have på tilegnelsen? Ja. Det følger jo forskellige mønstre, kan man sige. Det følger jo nogle mønstre, men der er mange forskellige af de her mønstre, som påvirker et ord. Sådan at der kan være en bøjning, som hvis vi tager verbet gå, gænga, så får vi der, siger vi gænga, hvilket vil ændre sig til jack. Og i ordet jack, har vi både det, at vi får en ændring i ordformen på grund af en bøjning, en stærk bøjning, men vi får også den her lyd i starten af ordet som j, som sker i starten af ordet. Så det er jo forskellige mønstre, der påvirker ordene. Og det er jo nogle mønstre, som man kan sige, at hvis vi siger, at frekvens giver barnet en mulighed for at lære de her mønstre, så er der stadigvæk mange forskellige mønstre, de skal lære. Og de er jo i nogle centrale ord, og de sker i mange forskellige ord. Så jeg tror, at foruden de morfologiske, ligesom, så har vi også de her fonologiske, og det er dem, jeg har været lidt optaget af. Det er de her fonologiske alternationer, som måske er lidt anderledes på færøsk end for eksempel på islandsk. Men det er nok ikke helt rigtigt til at udtale mig endnu så meget om. Men der ser vi nogle af de her fonologiske ændringer, der måske er karakteristiske for færøsk, som færøske børn, så måske skal have lidt mere input og lidt længere tid. Det var et af mine bud på. For selvfølgelig er det godt at have mange forskellige ordformer og høre mange forskellige, det har man i hvert fald vist på islandsk, men det kan være, at det her komplicerer det en smule for børnene. Og jeg tror også, det kan virke forskelligt for forskellige grupper. Jeg tror, at hvis du har et meget veludviklet sprog, og ligger ligesom i den her højere ende af CDI, så vil det måske ikke have en stor påvirkning. Men måske, hvis du har et mindre veludviklet sprog, så vil det have større effekter. Men det ved vi så ikke endnu. Men det var en tanke, som jeg har haft. Ja. Nå, det vil jeg glæde mig til, at du får kigget mere på. Ja. Ja, du kommer også meget ind på altså nogle samfundsforhold, nogle sprogforhold på Færøerne, som kan have en indflydelse på tilegnelsen. Og du nævnte i dit eget oplæg i begyndelsen, at der er nogle ting her, som andre, der ikke kommer fra Færøerne, måske har lidt svært ved at forstå, hvad det præcis er for nogle sprogforhold, og det synes jeg er lidt interessant. Så det kunne jeg faktisk godt tænke mig, hvis vi kunne prøve at dykke lidt ned i. Blandt andet så beskriver du, at færøske børn alt andet lige får sprogligt input på deres modersmål fra færre forskellige kilder, og måske også, det ved jeg ikke, måske også en mindre mængde, et mindre omfang, det ved vi måske ikke så meget om, det kunne man jo måske gisne lidt om. En børn, der tilegner sig for eksempel engelsk, tysk, fransk, men også de nordiske sprog, blandt andet fordi færøsk er et lille sprog, og du beskriver blandt andet, hvordan der er færre børnebøger på færøsk, færre computerspil på færøsk, der er ikke så meget børnefjernsyn.
Og jeg tænker, samtidig må det jo så også betyde, at børnene de får et større input på andre sprog, end lige præcis færøsk. Så jeg kunne godt tænke mig, hvis du kunne uddybe denne her kobling mellem de her forskellige forhold og den forventede betydning for færøske børns sprogtilegnelse. Og måske også diskutere det lidt i forhold til, at dit studie kun viser mindre forskelle mellem færøske børn og børn, der tilegner sig de andre nordiske sprog, og engelsk i øvrigt også. Mens for eksempel PISA-resultaterne, de viser langt større forskelle. Ja, man skal være forsigtig selvfølgelig til at kæde alting sammen med de her PISA-resultater. Men man kan sige, at færøske børn under 3 år, der får man måske den største mængde af input fra sin familie, fra direkte samtaler med andre. Og færøsk børneliv er ikke vel beskrevet i litteraturen, hvordan færøske børn har det i familier, hvor meget man taler, hvad man laver. Alle de der ting er jo ikke beskrevet, så det bliver nogle ligesom vurderinger, man kan tage af det. Men jeg tror, vi alle ved, at når børn er lidt ældre end 3 år, så vil en stor del af det, som de laver mange timer om dagen, det vil foregå på en skærm. Og alt det, som foregår på en skærm for færøske børn, det foregår på andre sprog. Og for uden skærm, altså for uden alle de spil, som de spiller, alle de computerspil, alle de apps, som vil være på andre sprog, alle de sange eller bogstavleje, alle de ting vil hovedsageligt være på andre sprog. Men det vil det også være, hvis du går i biografen for eksempel, eller hvis din dukke kan sige noget, så vil det altid foregå på andre sprog. Og den betydning vil nok have mere at sige, jo ældre børnene bliver. Og måske en smule mindre, jo yngre børnene er. Fordi at det derimellem, at det sker det her med, at de digitale medier får en indflydelse. Desuden kan der jo også være hos de store eller unge være bøger, altså materiale, undervisningsmateriale, der kan være på andre sprog. Så det vil på en eller anden måde bliver det input, som vi lærer sprog fra, det bliver fordelt over flere sprog. Før var det dansk, mens nu er det fordelt på både dansk og engelsk. Så man kan have en formodning om, at mindre input af de her forskellige ord og input, det kan have en indflydelse. Men det kan jo også godt have det modsatte effekt. At det er jo fint at beriges med alle de her sprog, og at være tosproget er jo en gave. Men der igen tror jeg, det er forskel på, hvilken gruppe du ser på. Ser du en gruppe af børn, der har de her kognitive færdigheder, hvor de kan forbinde tingene, så har de jo bare en gevinst af alle de her sprog. Mens børn, som måske har vanskeligheder inden for de her områder, der vil det jo være mindre godt for dem. Ja. Du skriver, at du vil ikke betragte færøske børn som tosprogede sådan i konventionel forstand, fordi de ikke bruger dansk og engelsk i almindelig hverdagskommunikation. Og fordi de heller ikke får instruktion i andre sprog før i 9-10-årsalderen. Derimod så karakteriserer du dem som passivt tosproget eller som asymmetriske tosproget. Men jeg kunne godt tænke mig at vide, hvornår du mener, man er tosproget i konventionel forstand. Jeg savner måske en mere klar definition af, hvad det vil sige at være tosproget. Og måske også en endnu mere klar definition af de her andre to begreber, du benytter med passivt tosproget og asymmetriske tosproget. Og gerne i en færøsk sammenhæng, hvis du kan sætte nogle ord på det. Ja, nu er det mine ord, at jeg siger, at færøske børn ikke er tosprogede i den alder, som jeg har set på. Når jeg tænker børn under 3 år, så tænker jeg, at der vil være en del input på andre sprog, som selvfølgelig lægger den her basis for sprog, at de hører flere forskellige sprog, og åbner de ligesom sådan, at de egentlig hører flere sprog. Og når jeg siger ikke er tosprog, så mener jeg under den her alder. I forhold til ældre børn, så bliver de jo tosproget. Så i den forstand, at de jo kan, de bruger sproget både i forhold til, når de interagerer med undervisningsmaterialer, når de er de digitale medier, sådan, men det er de lidt større børn. Men de lærer jo egentlig ikke dansk, før de går i 3. klasse, og engelsk, når de går i 4. klasse. Så den definition af tosproget er, at de receptive sprog, der ligger en grund alle de her år,
som de så aktivt egentlig kobler i og har det grundlag senere hen. Men hvis misforståelsen kommer nok af, at mange tror, at man bruger dansk i samfundet, hvad vi egentlig jo ikke gør i kommunikationsform. Men vi bruger det som et hjælpesprog, når færøsk så ikke rækker til, kan man så sige. Så det vil sige, at hvis du skulle definere, hvornår man er tosproget, så har du altså denne her brug med inde i definitionen. Altså så skal man bruge sproget aktivt. Nej, man kan jo godt være tosproget ved at forstå sprog, men jeg har koblet det til brug i forhold til den her undersøgelse. Så har jeg koblet det til, at hvad er, og det har jo også været for at tydeliggøre det i forhold til de misforståelser, der sker. Fordi jeg har set, når jeg har fået feedback på mine artikler, at man tror, at man så egentlig er tosproget på den måde, at man bruger sproget også i en færøsk sammenhæng, hvilket vi egentlig ikke gør. Ja. Men jeg synes, det er en meget interessant diskussion, og det er altså også taget betragtning af, at det her det er jo et af de første studier af færøske børns sprogudvikling. Så synes jeg også, det er nogle vigtige indsigter at få trukket frem, og noget, som jeg egentlig godt tænker kunne være blevet trukket endnu mere frem. Og måske i virkeligheden også i relation til meget af den nyere forskning, der begynder at være, hvor mit indtryk er også, at man inden for forskningsverdenen også begynder at få øjnene mere og mere op for, at det måske ikke har været så smart, som man har gjort i meget forskning hidtil at have. Altså vi får lavet i forskningen de der sådan meget lukkede grupper, vi vil undersøge, og det er ikke altid i virkeligheden den helt ser sådan ud, som de der meget veldefinerede afgrænsede grupper. Så det er i hvert fald noget, jeg tænker, det kunne være. Det ville være nyttigt, hvis det var noget, der kom til at fylde mere. Det tænker jeg også i forhold til den her læsevaneundersøgelse, som jeg nævnte tidligere, at der var faktisk 28% af børnene, der sagde, at der nogle gange havde svært ved at finde det færøske ord for et eller andet begreb, hvor det var noget, der kom tidligere til dem, det var et engelsk ord. Så aktivt sprogbrug, der viser nogle tendenser, selvom vi ikke kan vide det på basis af det her. Så det der med, at der er så meget andet sprog, faktisk gør, at barnet kan have svært ved at finde det færøske ord, for at nogle børn kan have svært ved det. Og jeg synes jo, vi har nok været meget inde. Jeg synes, I er kommet ind på meget af det, som jeg ellers havde noteret, at jeg ville tale om. Men så tror jeg egentlig bare, at jeg vil slutte af med at nævne det her, at det er jo et vældig, vældig stort arbejde, du har lavet, vældig stort og flot stykke arbejde, du har lavet, og du har fået indsamlet en hel masse data, som du selvfølgelig ikke har kunnet nå at undersøge i bund. Har du overvejet denne her mulighed for at lægge dine data i WordBank, så andre forskere kunne få adgang til dem og arbejde videre med dem? Måske også for at give mulighed for endnu flere sammenligninger med forskellige andre sprog? Ja, jeg har jo haft kontakt med Philip Dahl og dem, der har givet mig lov til at adaptere den her version. Og selvfølgelig vil jeg gerne lade de her data efter det her være til rådighed for andre, for det er jo også det, jeg selv har brugt. Jeg har jo været inde og set på data fra andre sprog, så helt klart vil jeg gerne lade de data ligge tilgængelige. Og det er jo fint, når man har sådan en database, hvor man kan lægge sprog ind og kan sammenligne. Så helt klart, det synes jeg, det vil give mening, at andre også kan bruge dem. Det tror jeg, der er mange, der vil glæde sig til. Men jeg synes, det var, hvad jeg havde at spørge om. Tak for dine svar. Tak. Okay, tak Leila. Så nu har vi nået til det punkt, hvor bedømmelsesudvalg forsvinder ud af Zoom ind til en anden Skype-rum for at lige diskutere det mundtlige forsvar. Så hvad jeg vil anbefale, at publikum, I kan bare blive hængende. Jeg kan ikke se nøjagtigt, hvornår vi kommer tilbage, fordi det er ikke sikkert, hvor længe bedømmelsesudvalget har brug for. Men skal vi sige det på den måde, når I ser mig, og jeg råber højt eller noget, så ved I, at bedømmelsesudvalg er tilbage, og så er tilbage med en beslutning, som måske har jeres interesse.
Så indtil det, jeg har tænkt måske, at selvom det kan være lidt, at hvis vi kunne unmute, og så bare give Cecil et hånd for hendes Og nu, vi forsvinder, bliv hængende, og kommer vi tilbage. Okay, vi ses om lidt, håber jeg. Okay, goodbye for now. Sorry, stay.
Okay. Kan I høre mig? Ja. Ja. Det er godt. Så vi er tilbage i Zoom, mig og bedømmelsesudvalget. Så jeg tror, hvad jeg gør, det er, at jeg vil give over til Leila Kjærbak, som er formand for bedømmelsesudvalget. Leila. Ja. Jamen, Sissel, på baggrund af PhD-afhandlingen og det mundtlige forsvar, så indstiller bedømmelsesudvalget til dekanen, at du tildeles PhD-graden. Så tillykke med det. Tak. Ja, så stort tillykke, Sissel. Tak. Dagen er endelig kommet, og så det endte med stor succes. Så tillykke med det. Selvfølgelig, det har været lidt anderledes. Hvis der har været normaltider, så vil der have været reception og alt muligt. Her i hvert fald. Men jeg kunne forestille mig, måske det er noget champagne eller noget lignende også deroppe på Færøerne der. Det er der. Så jeg vil sige til alle, tak for jeres deltagelse. Tak til bedømmelsesudvalget for deres indsats. Og jeg håber, at jeres fest fortsætter her, og vi siger en slags virtuel tillykke og skål til Sissel. Og som sagt, at det har været en fornøjelse, at ikke nødvendigvis, jeg ikke kunne se ret mange af det, men noget af det er vi i hvert fald. Så vi siger tak, og tillykke endnu en gang, Sissel. Tak for det. Jeg vil også meget gerne takke Syddansk Universitet for at have bidraget med at give finansiering til PhD-afhandlingen. Det har meget stor betydning. Ja. Og vi siger også tak til samarbejde med nu kan jeg ikke lige huske, på endnu en gang, fordi jeg har en sekretær, som kommer fra Færøerne, så hun har undervist mig i det her. Så siger jeg tak til Froskabarsetur Førja. Er det sort of, yeah. The best an Irish woman can do. Okay, så tak og farvel og nyd festen. Tak for det. Okay. Tak. Hej. Hej. Ja. Yes. Ja. Yes. Nu er det væk, ja. Ja. Arne, det alt kom upp och säga att lucka det är inte helt liot för akkurat vi kommande, men jag glömde att säga vi säger så börjar vi kvar ju vedaren hade varit. Jag vant att det för se då av Syddansk universitet, men vedare Danmark är Dr. Bleses. Hon såsta börjar vi Reihard på Jörnum. Och i förrjun har det varit Hjalmar Petersen och Sagar Svabo Hansen. Och tar sig det här. Och så är bara ett att säga hjärtligt att lucka sig själv. Jag färgar efter pronon. Tack för det. Nu kommer det klämma.